Hei alle sammen. Kan dere høre meg? Jeg vil takke FN for invitasjonen. Jeg føler meg beæret til å være her, og tusen takk spesielt til Kristine for alt støtte og logistikk. Jeg skal snakke om vindkraft, natur og friluftsliv. Innsikt fra Naturpanelets rapport om verdier og verdisetning. Så mye av det jeg skal si i dag kommer fra rapporter av Naturpanelet. Men jeg vil også avklare at jeg kommer her som Erik, og ikke som talsperson av Naturpanelet. Så alt jeg sier er min ansvar. Blir noen sure, må dere bli sure på meg. Ikke på Naturpanelet. Jeg beklager på forhånd på mitt begrenset norsk fagspråk. Det er en av de første gangene jeg gir foredrag på norsk, så jeg skal gjøre mitt beste. Dere finner kanskje litt rare ord i presentasjonen imellom. 2019 kom det rapport av Naturpanelet. Dette var før verdirapporten. Som kom en del budskap til beslutningsdeltakere. Man sa naturen og dens vitale bidrag til mennesker, såkalte økosystemtjenester, som vi ofte kaller det, som inkluderer biologisk mangfold og økosystemtjenester, tapes raskt over hele verden. Så IPBES-rapporten fant av at 25% av verdens arter er truet av utryddelse, og dette tilsvarer cirka til 1 million arter. Som har tatt mange millioner år for å skape disse livsformer gjennom evolusjonære prosesser, og som blir borte innen noen ti år. En rapport fra WWF sier også at verdens dyrebestander har blitt redusert med 69% siden 1970. Så dette er selvfølgelig en etisk og moralsk problem, at en art ødelegger for så mange andre. Men det er også en økonomisk og en sosial problem. For det er ikke bare en egen verdi i disse artene, det er også en instrumentell verdi, en utilitær verdi. Vi trenger disse artene og bidragene for vår velferd. Og siden 1970 har trender i landsproduksjon, fiskeuttak, bioenergiproduksjon og utbytten av materialer økt dramatisk. Av alle disse såkalte økosystemtjenester, eller naturens bidrag til menneskeheten, av de 18 som ble vurdert globalt, 14 inkluderer alle regulerende og stabiliserende økosystemfunksjoner, er i nedgang. Så altså, rapporten slo fast at 80% av naturens bidrag til menneskeheten globalt er i nedgang i de siste 50 årene. Så en av hovedbudskapene som kom ut av rapporten er at markedsverdier som ofte dominerer beslutningsdeltakning gir en begrenset forståelse av naturens verdi. Så rapporten slår fast at årsaken til den globale naturkrisen er knyttet til måten vi verdsetter naturen i politiske og økonomiske beslutninger på alle nivåer i samfunnet. Og politikken har ikke klart å fange opp de mange måtene natur er viktig for oss. Jeg kan gi en eksempel. Mange beslutninger vi tar rundt i verden, også i Norge, er ofte basert på såkalt kosteffektivitet, eller i denne tilfellet kost-nytte-analyse. Når vi tar beslutninger som bare tar hensyn til de tingene som har en eksplisitt markedsverdi, så får vi en veldig snevert begrenset bilde av hva som skjer. Og dette er en eksempel av mangrober, er det det man sier på norsk? Når de konverteres for reker, for å produsere reker. Tar man bare i hensyn de verdiene som er reflektert i markedet, så
bilder vi får er at å ødelegge mangrove skog for å produsere reker er veldig, altså gir mye mer verdi. Men hvis vi også tar til hensyn alle de økosystemtjenester som ikke har en pengeverdi, som ikke går gjennom markedet, da får vi en veldig annerledes bilde. Hvis vi inkluderer liksom karbon som blir festet av denne skogen, biologisk mangfold, beskyttelse mot ekstreme klimahenvendelser og så videre, så har vi allerede en større verdi i mangroveskogen. Men hvis vi også tar til hensyn alle disse miljøkostnader som ikke er reflektert i markedet, altså alle penger vi måtte bruke for å restaurere natur som blir nedbygget av disse økonomiske aktiviteten, og for å ta ut all forurensningen, da foreslår økonomene som har gjort denne studien at vi kan faktisk ha negative verdier når vi produserer disse. Så hverken, altså når vi tar en bredere bilde av verdien av naturens verdier, så kan vi ta veldig annerledes beslutninger rundt hvordan vi bruker natur da. Så hovedbudskap som kommer herifra er at natur og naturens bidrag blir oversett i beslutningstakten fordi vi ikke er eksplisitt verdsett. Og dette resulterer i nedbygging av natur. For å se hva vi kan gjøre med saken, så tok FN initiativet til å skrive en naturplanens verdirapport. Det er en verdirapport som er skrevet av over 100 eksperter i hele verden. Inkludert 3 personer i Norge. Det er mine kolleger David Barton og Arild Vatten, som har også gitt innspill til denne presentasjonen, og meg selv. Men altså blitt assistert av rundt 200 bidragsytere, og for å produsere rapporter har vi revidert over 13 000 vitenskapelige publikasjoner, og tatt til hensyn en betydelig mengde av publikasjoner rundt tradisjoner og lokalkunnskap. Det er 4 hovedting rapporten jobber med. Den første er hvordan forstå de mangfoldige naturverdiene. Hvordan kan vi måle og visualisere disse naturverdiene? Hvordan kan vi engasjere disse verdiene i en transformasjon mot bærekraft? Og hvordan kan vi integrere naturverdiene i beslutninger som kan forme et bærekraftig samfunn? Og veldig sentralt i rapporten er budskapet at beslutninger basert på snevert sett av verdier underbygger den globale biologiske mangfoldskrisen. Så beslutninger basert på et snevert sett av verdier, særlig markedsverdier og kortsiktige verdier, er en viktig årsak til den globale biodiversitetskrisen. Så rapporten insisterer på at en fokus på markedsverdier, altså utilitære og instrumentelle verdier, kortsiktig profitt og økonomisk vekst, har gått på bekostning både av natur, samfunn og fremtidige generasjoner, og har ofte ignorert verdiene til husfolk og lokalsamfunn. Og en ting som er ganske problematisk her er hvordan politikken prioriterer bestemte indikatorer, blant annet brutto nasjonalprodukt, som fortsatt brukes veldig ofte i politikk som hovedindikator for økonomiens helse og fremgang. Men som Simon Kuznets, faren av den indikator, sa allerede i 1930-årene, brutto nasjonalprodukt er ikke en bra indikator av velferd. Presist fordi den bare fanger disse instrumentelle verdier som kan omsettes som varer, altså markedsverdier. Og dette er veldig problematisk, for eksempel når vi ødelegger natur, og vi må investere penger i å reparere det øker bruttonasjonalprodukt. Så vi har en miljøkostnad,
men det blir til en økonomisk verdi. Så reparasjonsaktiviteter faktisk øker bruttonasjonalprodukt. En annen ting som er viktig her er at på fattige land er økonomisk vekst veldig viktig for velferd. Folk som sliter med helsetjenester, matforsyning, sånn basiske materielle ting, vekst er kritisk viktig. Men det empirien viser er at etter en viss mengde rikdom, så skaper det ikke mer økonomisk vekst med lykke til folk. Så i de siste 40-50 årene har følelsen av lykke i rike land stagnert, selv om økonomisk vekst fortsetter. Så Ibbe sier at vi trenger å ta beslutninger basert på en bredere rekke verdier. Og han sier at det er mange muligheter til å ta bedre hensyn til den mangfoldige naturverdien i beslutninger innen politikk og økonomi, og som kan legge grunnlaget for en mer rettferdig og bærekraftig samfunn. Og dette betyr at vi må anerkjenne det er økonomiske verdier i natur, som vi får ut av ressursbruk, men det er også andre verdier. Det er symboliske verdier, det er egenverdier, det er friluftsverdier. Og for noen kulturer er det også spirituelle eller religiøse eller hellige verdier, hvis jeg kan bruke det ordet. Ibbes naturpaneler jobber mest med en typologi av tre hovedtyper av verdier. Og en typologi som evner å fange opp naturens mangfoldige verdier kan være til hjelp for å sikre deres ivaretiltakelse i politiske beslutninger. Så rapporten skiller mellom tre hovedtyper av verdier. De ene er instrumentelle verdier, eller utilitære verdier, altså de verdier av natur som er av direkte bruk til mennesker. Men så snakker den også om såkalte relasjonelle verdier, disse verdier som dukker opp gjennom samspill mellom mennesker og natur, og det begrepet prøver å fange mye rundt kulturverdier som er koblet til natur. Og så har natur det som Arne Næss kalte for egenverdier, da. Og det er liksom når vi anerkjenner at det er en moralsk verdi i natur, uavhengig av den er liksom brukelig eller ubrukelig for mennesker. Værsettingsprosessen kan skredsis slik at verdiene for flere berørte grupper og interesser ivaretas i beslutningsprosessene. Og en viktig ting som rapporten har satt vekt på er at måten værsetting gjennomføres på inkluderer verdiene som prioriteres og metodene som velges, og er delvis bestemt av maktrelasjoner i samfunnet. Så vi har noen aktører i samfunnet som har mer makt, og de har mer kapasitet til å pushe for at beslutningsdeltaking tar disse verdiene prioritert. Og svakere aktører har mindre kapasitet til å pushe sine egne verdier. Så maktrelasjoner spiller en viktig rolle i verdisettet. Så til tross for at det er økende krav om å vurdere naturens verdier som grunnlag for politiske beslutninger, viser den vitenskapelige litteraturen at det er mindre enn 5% av de publiserte studiene som rapporterer faktisk bruk av verdivurderingene av beslutningstakere. Så selv om vi har ganske godt grunnlag for å forstå disse verdiene, så er det ofte, eller i fleste tilfellene blir ikke de tatt innen beslutningstaken. Institusjonenes rolle er også en viktig bit av rapporten. En bærekraftig og rettferdig fremtid krever institusjoner som anerkjenner og integrerer ulike naturverdier og naturens bidrag til mennesket. Institusjoner er forstått i denne konteksten som reglene i samfunnet. Altså de inkluderer konvensjoner, normer og legale regler. Institusjoner er bygd på visse verdier, og de verner visse verdier. Det betyr samtidig at de hindrer andre verdier å komme til uttrykk.
Så hvilke verdier og hvem sine verdier teller når de beslutter, det er til veldig stor grad en konsekvens av hvilke institusjoner vi har på plass. Så hvordan kan vi få til disse endringene vi trenger for å nå bærekraftsmålene? En veldig klar melding som kommer ut av rapporten er at skal vi unngå de verste konsekvensene av naturkrisen og klimakrisen, så kan vi ikke fortsette med en mentalitet av gradvis endringer. Skal vi nå bærekraftsmålene til 2030 og utover, dette kan bare oppnås, mener rapporten, gjennom såkalte transformative endringer på tvers økonomiske, sosiale, politiske og teknologiske faktorer. IBES definerer gjennomgripende endring som en grunnleggende systemomfattende omorganisering på tvers av teknologiske, økonomiske og sosiale faktorer, inkludert paradigmer, mål og verdier. Nødvendig for bevaring og bærekraftig bruk av biologisk mangfold, langsiktig menneskelig velvære og bærekraftig utvikling. Gjennomgripe endringer i samfunnet for å løse naturkrisen innebærer at vi må slutte å legge kortsiktige og individuelle materielle gevinster til grunn for beslutninger, sier rapporten. I stedet må verdier som fremmer en bærekraftig utvikling framheves. Rapporten snakker om fire forskjellige veivalg man kunne ta for å nå bærekraftighet. Jeg har sleit litt med å oversette disse konseptene på norsk, men vi kan snakke om disse fire veivalg. Den første ville være grønn økonomi. Og det som er viktig her å ta til hensyn er at forskjellige veier for gjennomgripende endringer prioriterer forskjellige verdier. Så hvis vi tenker for eksempel på grønn økonomi, da, de verdiene den setter mest vekt på er ting som grønn vekst, innovasjon og teknologisk utvikling, i det med at vi kan løse problemer med effektivisering av bruk av ressurser og energi, og stimulering av grønn næringsliv. Men så har vi den mer tradisjonelle naturvern-tilnærmingen, som mener at altså, verdiene den pusher liksom å verne biologisk mangfold, og minimisere menneskeinngrep. Så hvis grønn økonomi setter hovedveksten på teknologi som hovedfaktor for å løse miljøproblemer, naturvern pusher i den at vi trenger strengere og større bevarte naturområder. Så for eksempel nå er det mye snakk om såkalt half earth, eller natur trenger halvparten av kloden hvis vi skal redde biologiske mangfold. Men det er en tredje tilnærming som her sleit jeg med oversettelse, men på engelsk heter det stewardship, nature stewardship, og kanskje en ord på norsk kunne være forvalterskap, som ikke ser mennesker nødvendigvis bare som negative for miljø, men mener at det mennesket kan være en aktiv aktør i bruk av natur og bærekraftig bruk av natur. Da. Så den setter mer vekt på biokulturelle verdier, bruk av tradisjonell økologisk kunnskap, og forsterker seg av landsrettigheter av urfolk, for eksempel. Og det er en fjerde, kanskje litt mer radikal veivalg som rapporten snakker om, som er det man kaller på engelsk på degrowth, og som på norsk kunne man kalle motvekst eller nedvekst, som mener at vi må redusere forbruk og desentralisere produksjon og ha mye mer lokalt forbruk og produksjon, og at vi må avskaffe brutto nasjonalprodukt som hovedindikator for økonomisk helse. Så når vi ser her en PhD som Elisabeth Veivåg, som jobber nå med disse veivalgene, og det hun har funnet etter at hun har revidert alle
hoveddokumenter av regjeringen som setter retningslinjer for distriktspolitikk. Og etter at hun har revidert kommuneplanene, så ser vi at norsk politikk er veldig sterkt dominert, men ikke bare i Norge, i fleste land, med noen unntak, er veldig sterkt dominert av dette første tilnærmingen, altså grønn vekst, ikke sant? Ideen av teknologier til å fikse problemer, og her er det visse verdier som ofte er implisitte, men liksom det man sitter mer vekt på er instrumentelle verdier, utilitære verdier av natur. Den har en antroposentrisk tilnærming. Vi tror at vi mener at natur er der for å gi oss ting. Og den har en sånn dualisme da, som vi ser naturen som separert fra, fra mennesker. Så hele retorikket rundt det grønne skiftet som går veldig mye sterk rundt denne visjonen da. Men hva er problematisk med grønn vekst? Altså for 50 år siden så skrev en rekke forfattere, blant dem Jørgen Randers fra Norge, denne rapporten Limits to Growth, altså om naturens tålegrenser, som sa at vi kan ikke fortsette å ha økonomisk vekst for evighet, for det er, altså da blir det en sånn clash med naturens tålegrenser. Men 10 år senere da, kom Brundtland-rapporten. Og Brundtland-rapporten kommer med en ny måte å se problemen. Og den sier at ja, det er fysiske grenser ute, men vi kan fikse det gjennom teknologiske endringer. Så Brundtland-rapporten mener at gjennom teknologiutvikling kan vi, jeg vet ikke hvis dere bruker disse ordene, men dekarbonisere og dematerialisere økonomien. Vi kan ha en økonomi som har fortsatt vekst i bruttonasjonalt produkt, men som skaper mindre karbonutslipp og som bruker mindre ressurser. Så det, altså hypotesen her er at vi kan frakoble økonomisk vekst fra ressursbruk og karbonutslipp. Og det er en hypotese, og kanskje det kan skje i fremtiden, men det vi ser mange år etter publisering av Brundtland-rapport, er at det faktisk, dette har ikke skjedd. Det er det empirien viser. Altså, økonomisk vekst er veldig sterk koblet, og det har vært i mange år, med karbonutslipp og med ressursbruk. Så selv om vi lever i en veldig avansert teknologisk samfunn, økonomien vår, vekstøkonomien, hverken dekarboniseres eller dematerialiseres. Jeg vet ikke om du har lest i avisen om Holbert-prisen? Ja. Nylig i Jean Martinez Allier. Og han har fått Holbert-prisen til for hans forskning på miljøkonflikter. Og det Jean Martinez Allier har jobbet med i mange år, er å prøve å gi empiri som viser til at vekst i bruk av energi og ressurser, altså økonomisk vekst som vi så i den forrige, som vi så her, krever mer ressurser og mer energi. Vekst i bruk av energi og ressurser skiver stadig såkalte utvinningsgrenser til nye områder, inkludert villmark og ubefolkningsland. Så det budskapet Jean Martinez Allier prøvde å vise er at miljøkonflikter er ikke bare sånn sjeldne evenemanger som skjer av og til. Han sier at dette er strukturell del av prosess av økonomisk vekst. Mer økonomisk vekst krever mer ressurser. Da må vi pushe til nye territorier, til nytt land. Dette skaper konflikter med folk som bor i disse landene. Flere tusen av disse konflikter rundt hele verden har blitt dokumentert i denne siden, Environmental Justice
Atlas. Jeg inviterer dere til å titte på det. Det er veldig ganske imponerende arbeid. Og der kan dere se land, land for land. Og så kan dere klikke inn i Norge, og så ser dere at det er ganske mange miljøkonflikter rundt i Norge som er blitt dokumentert. Og flere av disse konflikter er rundt rundt bilmøller. Så miljøkonflikter handler til en veldig stor grad om verdikonflikter. Når vi må ta beslutninger, så er det forskjellige verdier som går i konflikt med hverandre når vi skal utvikle for eksempel vindkraft. Så det er økonomiske verdier, viktige økonomiske verdier som gjelder vekst og arbeidsplasser. Dette er viktig for kommuner som sliter med budsjetter og greier. Dette er den dominerende verdi, men det er andre verdier som kommer på spill her. Kulturverdier, reindrift og samisk kulturøvelse. Naturverdier, tilknyttet til biologisk mangfold. Friluftslivverdier, naturopplevelse og andre forskjellige ting. Og jeg vet ikke om dette er en bra ord, men det vi kunne kalle for hellige eller spirituelle og religiøse verdier, som noen kulturer er tilknyttet også til natur. Så jeg tror dette er kjernen av problemen vi jobber med her. Hvordan kan vi ha en god oversikt av alle disse verdiene som blir påvirket i disse beslutningene? Og hvordan kan vi sette, hvor mye vekt setter vi, og hvem har makten til å sette forskjellige typer vekt på disse verdiene? Og dette er ikke en teknisk problem som eksperter i verdier kan fikse. Dette er en politisk problem. Og det er en problem som bare kan fikses ved å involvere i demokratiske prosesser alle aktørene som er påvirket av disse beslutningene. Men hvordan gjør vi dette? Hvordan kan vi sammenligne forskjellige verdier som er så annerledes? Spirituelle verdier, økonomiske verdier, symboliske verdier, egenverdier. Mange konvensjonelle økonomer sier vi må sette pengeverdier. Vi kan liksom samle opp alle disse verdiene. Sier vi her har vi uten vindmøller, med vindmøller. Vi setter pengeverdier på alle disse forskjellige verdiene, og så kan vi sammenligne. Ja, det er kanskje en mulighet, men problemet er at det er ikke alle verdier som vi kan sette tilhører samme skala. Altså, visse verdier kan ikke sammenlignes innen samme skala. Hvis jeg kan illustrere eller gi eksempel med litt humor, da. Hvis vi vil bo i et nytt sted, så kan vi kanskje vil ha en del opplysninger. Hvor mange folk bor her, hvor høyt ligger det, i hvilket år ble det etablert. Men vi skal liksom summere disse verdiene i en tall, da kommer vi med et tall som ikke gir mye mening, ikke sant? Og dette skjer litt grann også når vi må jobbe med naturverdier. Dette er en veldig gammel problemstilling. Jeg håper det ikke er pedantisk å avslutte med Immanuel Kant, som snakket om dette for flere år stunder siden. Han sa, i endenes rike, eller for vår kontekst i verdienes rike, har alt enten en pris eller en verdighet. Det som har en pris kan erstattes av noe annet som sin tilsvarende. Det som på den andre siden er hevet over all pris, og derfor finnes ikke en tilsvarende, har en verdighet. Eller, som en reindriftssame sa til oss for noen timer siden, da jeg spurte han, kan økonomisk kompensasjon være en del av løsningen? Så sa han klart med enkle ord, nei. Hva skal man gjøre med pengene når reinsdyr er borte? Man kan ikke bygge natur ut av penger. Tusen takk. Tusen hjertelig takk, Erik, for et veldig nyttig foredrag. Jeg ble veldig rørt av det siste som kom der. Ja, nå bør jeg samle meg litt. En liten
kontekst bare til det Erik sa først om at han takket meg for hjelp med logistikk. Erik vil jo gjerne være en forsker som Liv S.E. Preach, så han har ønsket veldig å ta ikke fly nordover. Så han har da tatt tog og hurtigrute over noen dager for å komme til oss. Og vi har hatt faktisk et reisemøte for å finne alternative ruter som passer med ja, livet da. Så det var konteksten for det.